Kjære alle sammen, og velkommen til nok et allmøte. Denne gangen direkte fra ONS, nede her på standen. Med meg I dag så Paula, Tommy og Lars, og vi skal få høre mye mer om spennende temaer som digitalisering, feltutvikling, og selvfølgelig skal Tommy snakke om først eller best. Til dere som står her rundt oss I dag, så har vi I AKBP en tradisjon at vi kjører et ukentlig eller et biukentlig allmøte. Det foregår stort sett på en eller annen form for streamingløsning, og litt sånn som dere ser her I dag, hvor vi deltar og deler det vi opptatt av, og ikke minst så det lov å stille spørsmål direkte til oss I hovedledelsen. Så, folkens, hvorfor ONS? Hvorfor vi på ONS som rebeller, som vi skal komme et konsept vi skal komme litt tilbake igjen til? Vel, først og fremst ONS en møteplass. Et sted hvor vi kan treffe samfunn, industrikolleger, journalister, studenter og andre, og fortelle om det vi mener som godt for oss for AKBP, og hvorfor vi et viktig selskap. Vi skal selvfølgelig ta mer om dette, og vi skal også dra litt gjennom rebellkonseptet, men først skal vi som vanlig starte med et safer moment, og I dag så det gjengen fra Young Professionals som deltar på ONS Young, som gjør oss det. Vær så god. Dagens safer moment ledet av de ekte rebellene. Jeg snakker selvfølgelig om AKBPs Young Professionals. Vi ønsker å ta vare på den sunne one-team-kulturen. Vi skal være talerør for de unge. Vi ønsker aktivt å være med og forme selskapets fremtid. Vi ønsker å være et friskpust og skape engasjement blant de unge på tvers av alle lokasjoner. Og så skal vi selvfølgelig bidra til at AKBP tiltrekker seg de aller knallbeste kandidatene de neste årene. Vi ønsker å bygge nettverk på tvers av selskapet. Og så vi selvfølgelig til stede på ONS og håper å møte så mange som mulig av dere. Til dere alle en fortsatt strålende ONS-uke. Ja, takk til Young Professionals, eller kanskje vi skal nå begynne å kalle det Young Rebels. Hva sier dere, folkens? Så når ganske mange har spurt oss, hva I all verden det med dette rebellkonseptet? Og det bygger selvfølgelig på ordspillet, filmen Rebel Without a Cause, men denne gangen vi rebeller med et formål. I AKBP så har vi satt oss høye målsetninger. Noen vil si skyhøye målsetninger. Og vi rebeller som jakter på radikale forbedringer. Det betyr at vi utfordrer etablerte sannheter, etablerte måter å løse oppgaver på, I jakta på å gjøre ting mye bedre, mye smartere, mye raskere og med mye høyere kvalitet. Vi ønsker å endre denne olje- og gassnæringen, ikke bare fordi endring I seg selv morsomt, men fordi vi mener fundamentalt at det trengs en produktivitetsrevolusjon for å mestre den energitransisjonen som vi står for. Og vi ønsker å være en del av det I AKBP, og aller helst så ønsker vi å lede det. Så for oss, vi rebeller med et formål. Vi et stolt, reindyrket olje- og gasselskap, med virksomhet kun på norsk sokkel. Tilgang på energi, og det å ha en evne til å utnytte energi, det et basisgode I vårt moderne liv. Og vi produserer energi som verden trenger, ikke minst akkurat nå. Og det skal vi fortsette å gjøre det I årene som kommer. Og ikke bare det, vi skal øke produksjonen vesentlig. Dette betyr økt energiforsyning, økt inntekt, økt verdiskaping og ikke minst betydelig økning I skatteinntektene til AS Norge. Frem til utgangen av desember kommer AKBP til å levere pudder verd ca. 150 milliarder norske kroner. Det vil si det det forventede kapitalen vi tenker å bruke. Det kommer til å generere en skatteinntekt med relativt konservativ oljepris på ca. 170 milliarder, og totale skatteinnbetalinger fra AKBP I den perioden røft 400 milliarder. Det mener vi noe det verd å være litt rebell for. Men ikke bare det. Vi skal bygge grunnlaget for en leverandørindustri som konkurransedyktig og I energitransisjonen. En leverandørindustri som I langt større grad enn I dag digitalisert, automatisert og har en evne til å konkurrere på den globale arenaen I en beinhard konkurranse om fornybare prosjekter.
Jeg tror at olje og gass vil være svært viktig i tiden som kommer, både for å sikre energiforsyningen og for å finansiere denne energitransisjonen. Og vi tror at verdens vinnere når det gjelder olje og gass kommer til å være de med lavest kost og lavest utslipp. Vi tar sikte på å bli en vinner, og derfor er vi helt, jeg vil si nesten obsessed med å drive ned kost og drive ned CO2-utslippet på en sånn måte at vi blir ledende som olje- og gasselskap. Aker BP er allerede den største private skatteyteren i Norge, og det er vi stolt av. Det er vi faktisk skikkelig stolt av. Og noen av dere har kanskje sett videoene til David, som suser utover de sosiale medier i Aker BP, hver gang han betaler inn terminbeløpet på en 5-6 milliarder norske kroner. Rein fryd, faktisk. Men det er ikke nok. Vi må øke de innbetalingene. Vi må bli enda flinkere til å utnytte de ressursene. Vi må digitalisere, automatisere og forbedre på en sånn måte at vi utnytter de ressursene som er vårt felles gode på best mulig måte. Det er vårt, beklager språket, fordømte plikt. Derfor er vi rebeller. Så hva vil vi? Jo, vi vil digitalisere, automatisere og robotisere fremtiden. Fremtiden både på leiting og produksjon av olje og gass. Vi er rebeller fordi vi vil revolusjonere produktiviteten som gir økt produksjon og økt verdiskapning. Jeg tror at i motsetning til James Dean, så er vi rebels with a cause, and this time a good cause. Og da har vi jo faktisk ansatt noen som skal gjøre denne jobben for oss. Det er jo privilegiet for som sjef, det er jo faktisk å ansette folk som skal gjøre den harde jobben, så at jeg kan stå og holde presentasjoner som dette. Så Paula, how do you plan to do all of this digitalization? We are going to do it, Kala. So what's amazed me as well, joining Aker BP a month ago, is the fantastic people, the openness, the curiosity, everything we've learned, putting that behind us and moving forward. So it's a team effort, but we know what we got to do. Yep, we do. Yeah, we do, and we know where we're going. You know, Aker BP is going to be the world's first data-driven E&P company, and I don't think there's any other company that can do it but us. That's cool. Yeah, it's so really how? cool. You tell us how. Well, we're going to transform how we're doing capital projects. We're moving from documents to data. We are going to transform how we're operating our assets, everything for low cost, low carbon, how we're going to digitalize, transform how we work, and really get data as the basis for how we make decisions. What I'm going to do now really is kind of just explain to you guys why we are so obsessed, and obsessed is the word with digital, and why we really believe that this is the thing that we have to do to succeed. So I have some slides. So what I'm basically going to do now, in the movie you get a choice, a red pill and a blue pill. I don't have blue pills, I don't do that, so it's just a red pill. So basically I'm going to take you into kind of like how we see the world and why we know that digital is coming for us. And basically, it's not an opt-in, right? This is now, we have to do it. We don't have a choice. And if we let our inertia stand, we will be overwhelmed. So let's move to the next slide, because what I'm going to do is I'm going to take us all back to a time that we lived in. So everyone here was alive and lived through this decade. We're going back to 2010. That was the year that The Social Network and Inception were launched. It's the year that Lady Gaga was #1 with Bad Romance. It's the year that Marit Bjørgen won 3 medals in Vancouver. So there was no Uber, there was no Tinder, there was no Instagram, and if people were talking or shouting to their gadgets at home, it was to curse at them. So that's where we're going. That day-to-day in that decade, that didn't feel transformative. You didn't wake up every day going, oh my God, it's amazing, things are changing. But when we look at it, that period from 2010 to 2019, and look at it in its totality, we'll see what happened. Next slide, please, Aspen. So this is one thing that happened. Electric vehicles became competitive against internal combustion engine vehicles. You've got 2 graphs here. So the one on the right, that's showing the cost of lithium-ion batteries. So they dropped 90% in that decade. And that was really important because in 2010, the battery was 50% of the cost of the car. And then the graph on the left, that's showing the number of electric vehicles on the road in the US. So negligible in 2010 and almost 1.4 million at the end of the decade. And I know last year they sold 600,000, so that graph is whoosh. If you were to look at a similar graph for Norway, for example, you'd see the market share for electric vehicles in 2010 was 0.7%, and now it's almost 75. That is incredibly transformative, and that is a hard to enter, like capital-intensive industry.
Another thing that happened, next slide please, is the mobile revolution. So in 2002, 3G was launched, and it was a whole new wave of mobile connectivity. But in 2010, 4G started to be rolled out. 10 times faster than 3G. It gave us all like a smooth, seamless experience. So we could use social media, we could stream, we had really nice internet usage on our mobile phones. So it was about 10 times the speed. And what that speed did was it glued us to our phones. So we went from about 30 minutes on mobile devices at the start of the decade to 130 at the end of the decade. And I'm quite sure, I don't have the data, but I'm sure that the time that we spent actually calling really reduced over that time. Another thing that happened, of course, as we are on our phones, we're buying things, next slide please. We're searching, we're streaming, we're on our social networks, we're generating a lot of data. So this was a real decade where data volumes expanded. So from the start of the decade, it was 2 zettabytes was created annually, so that's like 2 trillion gigabytes. By the end, it was 41. And of course, all of this data had to go somewhere. So next slide, please. And it went to the cloud. So 2010 was the launch of Azure, so they joined Amazon and Google as the big 3 public cloud service providers. And this is the market. So this was a decade where we, as people, stopped having like hard disks. No one has those anymore, right? And companies moved from on-prem up into the cloud. And you see this insane exponential growth of that market. In addition, software vendors, at the start of that decade, they were selling their software on CD-ROMs. And now a lot of them are selling it as software as a service, or you download it on your Play Store or on the web. And basically, that's also a market that's fairly exponential. So starting from around 5 billion at the start of the decade to 157 billion at the end of the decade. So this is a real shift in how we, as people and companies, procure software. And then the next slide, please. With all of this data, with cloud computing available at scale, this was a decade where a lot happened in artificial intelligence. So a lot of sales of AI during that decade was maybe a bit unscrupulous. It was maybe more machine learning, but there's been a lot of amazing work done here. This chart is showing the acquisitions from the big 5 players of AI companies. 2012 was the year that Apple bought Siri, and it was also the year that Google showed us that a computer could recognize a cat. So it sounds like a bit of a simple feat, but it's not. And so much has been done there, to the point where we use facial recognition to open our phones. We don't even think about it. And also what's very cool here is that we're seeing a lot more structured data available. So this is really feeding AI. So incredible things coming, kind of both for us, also like in healthcare industry. I think it's very exciting. Next slide, please. So what's coming? So we lived through that. That's pretty amazing, right? So what's happening now? And we're looking ahead. This one, the rise of the industrial robots. So this is a projection, and I really believe that this is going to happen for 3 reasons. Number 1, the robots are getting more dexterous, so they can move, they can handle themselves better in the environment. Number 2, the processing power that they have, both in their edge, so in their own brains, and then the collective cloud brain. And number 3 is the cost. It's going down. So we believe, and this is only until 2030, so we believe that we will see industrial robots kind of at scale in our industry. The next thing that's happening, next slide, please, is cloud, and more cloud. Cloud market will continue to grow. We'll continue to shift workloads onto the cloud. We will do more computing with the cloud, so it's really going to enable us to do analytics at scale, which is what we need to be a data-driven company. And next, very exciting things also happening at the edge. So edge processing is really growing. And a typical case here is autonomous self-driving cars. So they need to suck in a lot of information and process it locally, because you don't want to lose your cloud connection, right, while the car is deciding if it should brake or not. But in our industry, we're going to see the increase of edge computing out in the field, enabling applications such as predictive maintenance. And next one, 5G. So 3G to 4G, 10 times faster, now 10 times faster again. And what's really cool about 5G is that it is the fastest tech adoption ever. So what does that mean? Things are changing, and they're changing faster than they ever were before. 5G is going to revolutionize connectivity. And it's not just 5G, though. Next slide. We're seeing like Elon Musk's Starlink and other companies launching satellites into space to provide global connectivity to edge devices. And I think this is going to be super exciting. So I really hope I'm alive to see this rise of connected devices that we are all going to live through and we're all going to experience in the next decade.
So what are we doing in oil and gas? What are we doing at Aker BP? Well, we're not standing still, right? But we are laggards. So tech industry, finance, media, travel, the whole thing, they're ahead of us. But we have been chipping away. So large legacy software vendors have been cleaning up their messy backends, moving workloads to the cloud. We have been learning a lot about how to do it, how not to do it. So we're much better equipped to move forward, and moving forward is absolutely what we're doing. So next slide, please. And actually you can go to the next one after that. Because at Aker BP we have a very clear ambition. It is to be the world's first data-driven oil and gas company. And we are on our way. So we are transforming, as I said, how we're doing capital projects. We're moving from documents to data. We're transforming how we operate our assets. We're transforming how we do exploration and drilling. Tommy will share a little later how we're moving from planning a well in months to planning a well in a day. We are focused on getting impact from our digital efforts. So it's incredibly exciting. We've a lot ahead of us. We've a lot to do, but we've learned a lot. And just to repeat Cala's point, we're not transforming for the sake of transformation, and we're not transforming for the sake of technology. We're transforming because we know it is the right thing to do, we know it's the smart thing to do, and we know it's what it takes to be the E&P company of the future. And not to do it would be to bet on the incompetence of our competitors, and we are not arrogant or smug enough to do that. So, thank you. Thank you, Paula. Yeah, some may say that we are smug enough, but fair enough, I like that. All this rise of technology, all this kind of collusion of different technologies coming together, where do you believe that's the most important trend for Aker BP? Where are kind of the focal point for our efforts in the next 6 to 12 months? From a technology perspective? Absolutely. Yeah. So I think in Aker BP we're going to do some cleaning up specifically around like our cloud strategies. So cloud is extremely important for us, and everything that we're doing to enable data-driven workflows, and that's across domains. So I think that's super important for us, and that's where we need to focus. So it's a lot around like cleaning up our enterprise architecture. It's building the organization that can fuel data out to the whole kind of width and breadth of Aker BP, and really focusing as well on what's important. So our massive capital project portfolio, making sure that those guys can execute at speed, and also what we're doing with the assets. So really kind of pushing that and moving those KPI needles. So if you saw that kind of curve moving, the IoT curve, the 4G, the 3G, the consumption of, let's say, hours on the phone, I'm probably in the high end of that. What do you feel are the most important things that an Aker BP employee should be looking for in the next 6 months? That is a great question. I think what we need to do is we need to look at ourselves, all of us, because I think the thing with change is that people love other people to change. Yeah, we don't really exactly. It's like those guys over there, they really need to change, but I'm good. I'm good, yeah. Yeah. So, and this is what I've also said to my team, we need to eat our own dog food. So we need to look at how we are working. We need to, like, I'll send you an email, Cala, I maybe get something on a USB stick, stop. We need to move, everything needs to move data-driven. And this is the productivity revolution, right? So we need to look at all of the things we're doing that are mindless and mundane and kind of monkey work, and we need to put whatever we can to the machines so that we can do the important things that we need to do. So simplification, exactly. Getting into the cloud, getting away from... I had an idea once just to refuse PowerPoints and mail. Is it time to implement it? I think so. I think it is. Do you hear that, Marit? Thank you, Paula. Digitalisering fantastisk spennende, og jeg utrolig glad for at Paula er kommet ombord og skal hjelpe oss med dette. Hun har energien, kunnskapen, kompetansen og driven til dette. Jeg er helt sikker på at dette kommer til å bli helt fantastisk. Men digitalisering er noe vi har jobbet med ganske lenge i Aker BP. Og en av de tingene vi har balt litt med er jo hvordan vi skal få et skikkelig verdiuttak. For det er godt å snakke om produktivitet, men produktivitet handler jo om å få gjort mer på kortere tid. Du, Tommy, har jo i nesten alle allmøtene jeg har vært med på snakket om først eller best. Så hvordan har dere i Boring og Brønn tenkt å bli først og best på digitalisering? Ja, er vi ikke det allerede?
Nei, da det vel litt sånn smøgg og arrogant. Ja. Nei, for oss handler det jo om å fjerne waste i prosessene våre, sånn at vi kan øke verdiskapningen inn i selskapet. Det jo det handler om. Ikke ha noe ad hoc, at det noe som fancy og digitalisere, men faktisk øke produktiviteten og kvaliteten av det vi gjør. Ja, bra. Kjør på. Ja, så Boring & Brønn sin strategi har stått seg over tid. Veldig enkelt sagt så har vi 3 ting til den. Det å få et digitalt økosystem på plass, sånn som Paula snakket om. Dette med å planlegge en brønn på veldig kort tid, enten om det en intervensjon eller om det en ny brønn, og få til autonome operasjoner. Det har jo vært en reise i seg selv dette her, både på godt og vondt. Når vi ser tilbake, så tror jeg det med glade amatører var sikkert det beste definisjonen på det vi holdt på med. Men det å våge å prøve og feile, men faktisk å lære av det, ekstremt viktig for at vi skal få fortgang på dette her. Så basert på dette så har vi fått på plass en digital ende-til-ende-løsning for våre leveranser, enten om det boring eller om det intervensjoner. Og det betyr at vi faktisk har digitalisert våre arbeidsprosesser. Ikke individuelle use caser eller ad hoc tilstelninger, men at vi har våget å skape verdi for Aker BP gjennom vår verdikjede. Og det betyr vel at jeg skal påstå vi er den mest digitaliserte boring- og brønnavdelingen som finnes i bransjen vår. Og for å gi dere litt innsikt i hva som skaper verdi gjennom Aker BP for et selskap som Aker BP, så har vi 4 områder. Dette her med produksjonskapasitet og integritet, det å lage robuste og effektive koblinger mellom reservoarer og opp til prosessanlegg er veldig viktig. Og også holde det vi liker gjennom levetid og dersetter. Maksimere tilgang til reserver, at vi faktisk legger brønnen der den skal være optimalt i reservoaret, og at vi får maksimalt ut av det som skjer med intervensjoner. Og så er kostnadene veldig viktig. Det å redusere kostnad per fat, om det er intervensjon eller boring, og ikke minst redusere tiden det tar ifra vi gjør noe til vi får olje til markedet, eller ifra vi faktisk gjør en operasjon til vi får en produksjon. Eller David vil jo si ifra vi faktisk bruker penger til vi tjener penger. For å få dette til så har vi jobbet tett med noen nøkkelleverandører, sånn som Allmøte, Slumberg og Stimline. I tillegg så har vi lagt et økosystem som gir tilgang til mindre leverandører som kan kjøre på toppen av våre plattformer. Som eksempel så kjører vi nå mer enn 60 mikroservicer fra ulike leverandører på toppen av Halliburtons i iEnergy. Men for å ta ut verdi så trenger du også implementering. Det vil si du ønsker en organisasjon som ønsker å ta i bruk det digitale verktøyet som blir utviklet. Og en av de tingene jeg er fryktelig stolt av, det er at jeg har en organisasjon som ønsker å delta her, og de har et pull for å ta i bruk de verktøyene som blir utviklet. Både for å få plass til å bruke det, men også for å ta ut verdi. Og det går jo på at du også tar eierskap til den implementeringen. Og så ser vi at de verktøyene som allerede er i bruk, de hever kvaliteten på det vi holder på med. Og det ser vi også er underliggende for å dra ned kostnadene på de leveransene som vi har. Og vi skal jo levere ganske mye pudder i slutten av året, og vi ser at det også er et veldig godt verktøy for at vi faktisk skal få lov til å levere innen den tidsfristen som er. Og det med å ha automatiserte oppgaver, det gjør jo større fleksibilitet og mer hastighet på det vi leverer. Og det gjør også at vi kan styre endringer mye mer kontrollert. Og med mindre varians og kraftigere reduksjon i risiko for at vi gjør noe galt, fordi at vi går vekk fra å ha manuelle handlinger til faktisk å gjøre dette automatisert. Og da får du bedre og raskere datadrevne beslutninger for de teamene som tar de beslutningene. Og som jeg sa innledningsvis, så er dette en reise. Vi har jo bare så vidt begynt på denne reisen, og her er det mye å lære. Men vi har en høy forbedringstakt, og vi arbeider da med å løse de potensialer som ligger her. Og det innebærer også at vi må forbedre prosessene våre, og der bruker vi læresløyfer. Så jeg vil si i dag at vi er litt mer informerte glade amatører. Så en ting er jo hva vi gjør internt i Boring & Brønn, men det som er viktig er at vi tar vår plass i verdikjeden til Aker BP. Og det innebærer at vi må samarbeide og sørge for at nødvendige data med rett kvalitet finner frem til de som trenger det, om det er internt i Aker BP, eller om det er leverandørene våre som bruker de dataene de får av oss.
Og vårt arbeid både med Collaborative Well Plan, Digital Well Program, og har ført til at vi har utviklet noe vi kaller Field Development Plan, eller FDP. Og FDP gir oss en unik mulighet til å digitalisere og visualisere konseptene som vi skal gjøre i undergrunnen, som igjen gjør at vi kan gjøre nødvendig input til facilities, for at de kan ta en endelig beslutning på hva type feltutbygninger vi skal ha. Og det er et viktig bidrag til at vi faktisk får en digital tvilling på alle våre assets. Og også for å bygge med det, så kan vi gjøre det som Paula sa innledningsvis her, med at vi blir det første datadrevne olje- og gasselskapet. Vi skal nå vise dere en kort film, så gir litt mer innsikt i de digitale løsningene som vi har i boring og brønn. Right now, we're in a collaborative well planning session for the new central platform on Valhall. When aiming for new targets in the reservoir, avoiding existing well bores through the Valhall spaghetti of wells and having to deal with high-stress areas at the same time will be challenging. And the goal is to find the optimum path for drilling through the complex overburden and into the reservoir with as low risk and cost as possible. Collaborative well planning is an integrated process where we in subsurface sit together with drilling and wells in real time with all the subsurface data available within the software where the trajectories are created. This way, all disciplines contribute to the well planning. The result is efficient, stable and productive wells. There are already 400 wells drilled on the Valhall field. We are placing an additional 16 wells in order to extend the lifetime of the field. The collaborative well planning has reduced the well risk and the well cost, which again has improved the project economics. Once we have identified our optimum well placement in the reservoir and the optimum well trajectories in the overburden, we move into the digital well program, and that's where we plan and design our wells. So together with Halliburton, we have created an open platform. We call it the Digital Well Program. It's built on iEnergy's hybrid cloud solution. One of the important principles within this platform is that we can integrate any third-party application into our workflow. When we went live, we had more than 26 third-party plugins. For 2022, we see this to grow to around 60. With the Digital Well program, I got now access to the automated workflows, which guides me through the work process to design a well. Now I can, in real time, investigate the historical data and the lessons learned from the other offset wells. I can use various drilling and well simulation tools. At all time I have the 3D visualization of my plan. Connect to the engineering workflow to third-party applications. And I'm not spending time worrying about the data quality because 90% is now been automated. So all in all, the increased efficiency and extreme increase in the quality of the data set, our work resulting in reducing the risk and the uncertainties in our design. Through Digital Well Program, we are together with Halliburton, revolutionizing well planning and the design process. We build on a close and collaborative relationship combined with the expertise, transformative and game-changing technologies that both the companies brought together and agile processes. We are now close to fulfilling the ambition to design a well in a day and with high quality. Even better, with open architecture, other oil and gas companies are building components that can be contributed back to the platform, a key to accelerating improvements across our industry.
So for the next phase, it's field development planning. Later this year, we'll be able to develop and handle full concepts in all the phases of our project model. And soon, I hope we will be carrying out autonomous drilling with robotics being programmed by our WellPlan and digital team from this very chair. So I guess you understand why I choose to work for Aker BP. Ja, Arnfinn, you heard it first at this very stand. Ja, det bra. Vi har jo lenge, Tommy, diskutert dette med å bore eller planlegge en brønn I en dag. I realiteten, hvor langt vi unna nå? Vi mangler vel litt input på blowout og kill. Får det på plass, så tror jeg vi begynner å bli fryktelig nærme. Når får vi det på plass? Vi jobber med leverandører av det, pluss at vi jobber også internt med Halliburton. Så jeg håper vi har det plass i løpet av et par måneder. Et par måneder. Bra. You heard it first here. Takk skal du ha, Tommy. Da skal vi over til en annen som har det travelt. Og det godt å se at du har fått av deg jakka, Lars. Lars har et ekstremt krevende program. Ikke bare skal du bygge et helt Noaka. Du skal også gjøre det mens du implementerer en rekke nye verktøy sammen med Aker Solutions, Ace og Cognite, og bygge en helt ny digital tvilling. Så det vi litt spente på, Lars, det hvordan har du tenkt å gjøre dette her, bortsett fra at du selvfølgelig må ha mye energi Ja. Mye energi har vi I Aker BP. Nei, det ligger til rette her da, for å sette en ny standard på norsk sokkel når du skal bygge ut et helt nytt område fra grunnen av, sånn som vi gjør på Noaka. Og da kan du utfordre, du kan tenke nyskapning I veldig stor grad. Så vi kommer jo til å være det mest teknologisk avanserte og digitale feltet som har blitt bygd noensinne på norsk sokkel. Så det dit vi skal komme, og det det vi planlegger for, og det skjer akkurat nå, når vi låser av feed-fasen og går inn I neste fasen inn mot en investeringsbeslutning og PUD-innlevering. Så der vi akkurat nå. Jeg synes det utrolig spennende hvordan vi kan klare å både bygge en fysisk installasjon og en komplett digital tvilling samtidig. Og det det vi holder på med nå. Og det helt nødvendig for å ha på plass når du kommer inn I driftsfasen for å drive ned kostnadene og få lave utslipp og få stabil og sikker og effektiv produksjon. Det vi jobber med veldig mye nå, det jo også utvikle prosjektgjennomføringer I stor grad. Og det henger sammen. For når vi I drift, så har vi en full prosjekt digital tvilling å ta utgangspunkt I når vi går inn I driftsfasen. Nå jobber vi veldig mye sammen med mange samarbeidspartnere for å få på plass en effektiv prosjektgjennomføring. Og det det vi holder på med nå. Og det handler om å bygge opp prosjekt digital tvillinger som gir oss en effektiv samhandling mellom alle partene som jobber I prosjektet. Akkurat nå kalles og jobber vi jo veldig mye med Aker Solutions, Cognite og Ace for å sette sammen og få på plass det digitale fundamentet. Cognite og CDF som vi bruker der da, jo det, liksom det viktigste I bunnen av det. Og så bygger Ace applikasjoner på toppen som vi nå bruker å teste og introdusere inn I Aker Solutions og alliansene våre for å få mer effektiv prosjektgjennomføring. Så vi kan jo ta en titt på en video her. What you see here is the Noa central hub. It's the production, drilling and living quarter platform. It is my responsibility to hand the systems and the platforms over to operations before first oil in 2027. Through ACE, I can already now visualize how the facilities will look in the future. I can familiarize with the installations and investigate if the design is according to my needs. If it is not, I can give feedback on the design.
Together with strategic partners, Aker Solutions, ACE, Cognite, they are digitizing project execution. This is cool. Before, I searched in several different systems to collect siloed and scattered data. Through ACE, I have access to all this data digitally in one workspace. I can visualize, I can navigate, I can collaborate and work on one digital representation of the NOA Fulla feed. I'm currently involved in developing the visual construction planning module within the ACE workspace. Through this module, we can gain a better understanding of the topside we are building. With the construction of the NOA platform, the construction method will be digitally available. This means that in ACE, I can visualize the construction method and sequence better. In 2023, we plan to cut the first steel for the NOA topside right here at the yard. I will be responsible for the construction method. We estimate 3.7 million construction hours for the project. High efficiency and quality in project execution are essential to make large capital projects valuable in market increasingly more demanding. When the NOA topsides sail from our yard in 2026, I'm confident that our new digital tools help us do the work right the first time. The truly great value created from this digital project execution model is efficient collaboration. ACE represents a single source of truth for everyone involved in the development project. We review and collaborate in the same workspace. We will benefit both in efficiency and quality. We have hundreds of vendors in the NOA Fulla project working with us from all over the world. Unique for ACE is that it's open to vendors. We can share the data and collaborate together in the same workspace. And what we are developing here is not just transforming the way we work in this project. It is scalable to any other project and industry, just in line with the Aker BP's strategy. Ja, så dette setter en ny standard på norsk sokkel. Nå jobber vi med å bruke det her og anvende og få det inn i alliansene, sånn at vi klarer å hente ut verdi, ta ut waste og få mer effektiv og mer presis og høykvalitet prosjektgjennomføring, både i ingenieringsfasen og i prosjektfasen, i construction-fasen i prosjektet. Og så, at the end of the day, så skal vi bruke det her når vi trykker på knappen og starter produksjonen i 2027, ikke sant? Og da skal vi hente ut en stor verdi for produksjonsbiten i forhold til lav kost og lav karbon. Så det er Noaka in a nutshell, Kalle. Ja, det er supert. Du har jo ikke tid til å være her, Lars. Du får bare løpe, sette i gang. Det er greit. Tegne, designe, slice. Ja, det er bra. Men jeg har lyst til å stille deg et spørsmål, Paula, når jeg får anledning her. Det er jo... Ja, du må komme hit, ja. Nå endrer vi jo hele... Engelsk, please. But we agree that I should convert you. I know. It's going slower. I'm working on it, actually. Yeah. Taking time. I'll do it in English. Is that okay? Yeah, please. So we agree. We, of course, are spending a lot of time and energy now changing how we execute projects. But Noaka is not the only project, and this is not the only operation. So what's the plan to take the stuff that we have developed or will develop on Noaka onto the other projects and other operations as well? And this is so exciting, right? So Noaka was the one where we focused first. It's a mega project, right? So it's a really good place to start. But like Kalle said, we have like a huge number of projects coming in the hopper. We also have our existing assets, right? Because we can't just wait for 2027 and when Noaka goes live to realize our vision of the digital twin. So what we're doing now is we have the digital twin in place, working on it for Noaka with the project execution, and we will put this across our other capital projects as well. We will understand what makes sense when, and we will build a common plan. And then in addition, so to get to the point where we're pushing the button in 2027 for Noaka, we have our fantastic existing operating base today as a test bed. So we will
also, and there it's a spectrum of assets that we're looking at there. They're all have different, they've got different profiles. But what we will do is we will take the technology, so which is our future data-driven operations technology, and we will deploy it into our existing assets. Some parts into asset A, other parts into asset B, so that we are very certain that we are able to deliver our digital twin in 27, and also that we are taking out the value today, because our focus now is on value realization from our digital efforts, and to be able to monitor that value outtake so we can check, are we actually going where we said we were going, and to be able to measure it so that we're going to see the impact on our assets. Cool. Yeah, it is super cool. That's good. I'm sure that you have a lot to do, and I'm sure that there's a lot of activities going on. So I think we'll say thank you. Thank you, Paula. Thank you. And Thanks, guys. In addition to this KPI, let's learn Norwegian, eh? Okay, normally we would be doing a video, and normally I would be speaking Norwegian. So you completely confused me. Ja, så da har vi faktisk en liten video som roter til hele kjøreplanen min på. Så da har vi en liten video som jeg har lyst til å vise dere før vi runder av her fra ONS-standen. Our need for clean energy delivered safely and reliably has never been higher. As an oil and gas operator, Aker BP needs to think differently on how we run our installations. This is why Aker BP is now developing digital twins for our operations. We're doing this in collaboration with our strategic partners, Aize and Cognite. Operating heavy assets require complete control of performance, maintenance and safety. Large amounts of data are scattered across various applications, making it hard for us to see the complete picture. We're now solving this problem by developing a digital twin for operations that will connect people in a single shared workspace with all the operational data readily available. We are doing this by extracting data from our assets with the help of Cognite Data Fusion, or CDF. At Cognite, we harvest data from different industrial silos, be it engineering, be it operations, or ERP data. Then we process it, we contextualize it, and we drive insights for our customers that makes them more operationally efficient. Then Aize provides a workspace where end users can connect to the information, set up algorithms and the tools they need to collaborate and make better decisions. The digital operations twin comes to life by connecting real-time data from pumps, equipment sensors, pressure gauges, drones or even satellites. By adding digital intelligence to this data, we're able to operate and maintain our assets in a more predictive and optimal manner. The first step on the road towards predictive maintenance is to utilize sensor data in order to determine the condition of the equipment. What we see here is a live stream of measurement data from 2 pressure transmitters, and often these transmitters operate in pairs for redundancy and safety purposes. By comparing their sensor values, we can tell if they are fulfilling their function correctly. If there is a deviation between them, actions need to be taken. Previously, the testing of the transmitter function and performance has been done manually. With the digital operation twin, we don't have to. As the algorithms get smarter and more historical data can be processed, the opportunity of predictive maintenance will present itself. With more than 1,000 transmitter pairs across our assets, this will make an impact. In other words, with the digital operation twin, we can make data-driven decisions in our day-to-day operations. We are really excited to join forces with Aker BP and their subject matter experts. Our mission with Aize is to provide users with software functionality that help them excel at their job.
To do this, we need to collaborate closely with our strategic industrial partners. This digital twin will make Aker BP more competitive. We will operate safer, more reliably, and at reduced emissions. Our ambition is also to contribute to a product that will be scalable to other companies, other industries. In that way, we will create impact that goes far beyond our own operations. Ja, takk skal dere ha. Det begynner å bli ganske mye digitalisering etter hvert, og mange digitale verktøy å holde styr på, men jeg må jo innrømme at det faktisk en fryd å se hvor stor effekt dette har hatt på Aker BP, og hvor effektivt disse programmene etter hvert har blitt implementert, og ikke minst det trykket som nå ute i organisasjonen for å sette enda mer funksjonalitet i arbeid, og enda mer funksjonalitet i utvikling. Før vi runder av helt der i dag, så skal vi selvfølgelig ha spørsmål og svar. Men i dag har vi en liten vri på det. Vi har hatt en hel haug med folk innom her som har stilt spørsmål til meg. Det har vi editert ned til en video, og det selvfølgelig for å få ta ut det som var aller vanskeligst, som vi ikke klarte å svare på. Neida, det har vi ikke gjort. Snarere tvert imot. Vi har gjort det motsatte. Men jeg tror vi bare ruller video før vi ruller av. Vi liker åpenhet i Aker BP. Litt radikal åpenhet. Senere i dag så skal vi ha en town hall for denne lokasjonen. Så da har vi tenkt å gjøre det motsatte. Jeg vil at dere skal stille dere vanskeligste spørsmålene til meg. De vanskeligste spørsmålene dere kan komme opp med. Og så gjør vi det sånn som vi pleier å gjøre i Aker BP. Jeg lover å svare, uansett hva dere kommer med. Og som dere ser, det skjer for åpen mikk, og kameraene ruller, og dette kommer til å gå ut til hele Aker BP. Ja, på YouTube, ja, etterpå, så do your worst. Jeg vet ikke hvordan ille dette egentlig blir. Det forholdsvis greie spørsmål, men jeg vil gjerne vite hvor mange lærlinger har dere inne nå, og hvor mange lærlinger planlegger dere å ta inn? Fordi det så fundamentalt for at vi klarer å utvikle og beholde kompetanse i Norge. Ja, det nøyaktige tallet på det har jeg ikke, Haja. Men nå var det et vanskelig spørsmål likevel. Ja da, men i HOD-prosjektet som et eksempel, så hadde vi 50 lærlinger. Og vi veldig opptatt av at disse lærlingene skal være en del av dette. Fordi det kommer masse folk ut av den industrien. Det blir sånn som meg. De 50, snart 60. De skal ut i pensjonsalderen, og det må inn lærlinger. Så jeg skal få love deg at vi jobber knallhardt med å få til det generasjonsskiftet, og er ekstremt opptatt av det. Det faktisk et krav vi har når vi jobber med disse bedriftene, at de skal ha en policy rundt lærlinger. De 15 puddene du nevner, hvor fort kan det komme gass fra de prosjektene og ut i markedet? Ja, første produksjon starter vel i 26, slutten av 26, begynnelsen av 27, så det tar jo litt tid. Og vi glemmer ofte at olje- og gassprosjekter, det tar ganske lang tid. Det er en ganske langsiktig business vi holder på med. Men vi gjør jo det vi kan for å akselerere dette opp og komme til markedet så fort som mulig. I hvor stor grad bruker dere den midlertidige oljeskattepakken til å kryssubsidiere, sånn at dere får investert i og satt i gang nye fornybare industrier? Ja, Aker BP jo veldig enkel på dette området. Det gjør vi ikke i hele tatt. Vi investerer kun i olje og gass. Så vi investerer kun i olje- og gassprosjekter. Så vi utnytter den muligheten vi nå fikk med at oljeskattepakken drev opp aktiviteten til å drive frem gode prosjekter. Og når det sagt, så det genuint gode prosjekter. Vi har en beslutningskriterie som sier $30 per fat. Det vil si at ved en pris på $30 per fat, langsiktig, så skal vi ha en avkastning på investert kapital på 10%. Så dette robuste, skikkelige gode prosjekter, og den diskusjonen som har vært om disse sosialøkonomisk lønnsomme eller bedriftsøkonomisk lønnsomme, den forsvinner når du setter så strenge investeringskriterier. Dere skal jo elektrifisere ganske mye, og det ganske stor diskusjon rundt forsyningssikkerhet for strøm, spesielt her i regionen. Du enig i at oljeindustrien burde ta et større ansvar for forsyningssikkerhet for elkraft på land, sånn at ikke forbrukerne her må ta hele støyten for at industrien skal få billig og sikker elektrisk kraft fra land? Ja, det er et godt spørsmål.
Jeg tror vi gjør det på 2 måter I hvert fall. Og så kan det godt være at vi skal tatt mer ansvar. Men vi har flyttet oss, og for oss det først og fremst Noaka-prosjektet, ca. 150 megawatt. Så vi har flyttet oss ut fra det litt svake griddet på kysten, og så inn I backbone helt inn I fjordene. Det gjør jo at den Power from Shore-løsningen på Noaka, den blir helt cutting edge. Det har aldri vært gjort noe sånt I verden før på AC. Og så ser vi på oss selv først og fremst som en kjøper av kraft. Og vi kan gjerne være med på, det har vi diskutert mange ganger, at dersom det blir etablert en vindkraftsløsning, så kan vi godt være med å kjøpe kraften der til en merpris I forhold til den konvensjonelle kraften på land. Men Aker BP ingen vindkraftutvikler eller vindkraftutbygger. Det finnes det mange flinkere bedrifter til enn oss. Når dere utformer anbud, I hvor stor grad sørger dere for at det kriterier som norsk leverandørindustri kan konkurrere på? Det ordner seg faktisk litt selv. For det som virkelig gøy, det at norsk leverandørindustri konkurransedyktig. Og så har vi på en måte opplevd det som vår plikt å sette fokus på norske bedrifter. Og senest nå på fredag så valgte vi Wally Parson til å være underleverandør til Aker Solutions I sammenstillingen av det som heter PVP, som en ny Valhall-plattform. I konkurranse med internasjonale aktører, hvor Wally Parson ble valgt på helt objektive kriterier, fordi de rett og slett best. Kan du nevne en ting vi politikere kan gjøre for at Aker BP skal lykkes enda bedre med sine prosjekter? Jeg tror det flere ting, men kanskje det aller viktigste, det det som skjer opp og ned langs kysten på leverandørsiden. For det som kanskje mest kritisk akkurat nå, det å sørge for at vi har kapasitet I leverandørindustrien. At det finnes flinke folk, kompetente folk, og at de faktisk motivert og engasjert for å jobbe I denne businessen. Og jeg synes jo vi har brukt for mye tid og krefter på å snakke ned olje- og gassindustrien I Norge, og det har over tid gjort at rekrutteringen ikke det den pleier å være. Og det der utrolig viktig at vi nå sier at dette faktisk en viktig industri for Norge. At det å være inne I olje- og gassbusinessen, uansett om det oljeselskap eller det leverandørselskap, det å være en del av løsninger, og ikke være en del av å stå utenfor. Det kanskje det aller viktigste, at vi begynner å snakke om dette som en løsning på problemet, og ikke bare problemet som sådan. Takk skal dere ha. Vær sportig. Jeg tror vi må etablere en ny standard og ikke vise videoer av meg mens jeg står på scenen. Men før vi runder av her fra ONS, så har jeg egentlig lyst til å bruke noen ord og snakke litt til dere som der ute I dag. Det klart, I dag under ONS så blir det mye snakk om digitalisering, det mye snakk om prosjektene, og vi jo ikke verre enn at vi skryter en del av oss selv. Når det sagt, så gjøres det hver eneste dag en enormt viktig jobb ute I organisasjonen. Ute på plattformene, på yardene, på ingeniørkontorene, I leteavdelinger og rundt omkring I hele Aker BP. Og det som egentlig det reelle genet I Aker BP. Det dere som de reelle rebellene som sørger for at dette hjulet går rundt hver eneste dag. Så får vi som på her på ONS-dagen fra tid til annen, vi får lov å nyte fruktene av en oppmerksomhet på en prestasjon som faktisk skapt av hele selskapet. Så jeg har bare lyst til å bruke anledningen her foran hele ONS-dagen og si tusen takk for den innsatsen dere gjør hver eneste dag, ikke bare for å ta hjulene ett steg videre, men faktisk for å skape det ledende olje- og gasselskapet. Og så, folkens, har jo vi fått samlet hele gjengen her. Det var flere på denne standen enn jeg visste om. Så jeg tror, skal vi fortelle hvorfor vi rebeller? Ja. 1, 2, 3. Rebell! Takk skal dere ha!